med babykort 5 pluss over krøn. Full venstre, full høyre, full høyre pluss lang hold inne på krøn. Full venstre, åpner over lite sprett. Til sprett 60, litt venstre på krøn, ned 26, høyre halvlang. Åpner litt venstre på krøn, break 20. Venstre på halvlang krøn, og vinkel 3 høyre. Åpner, ned 6 venstre, halvlang nyper, kort 4 pluss, og kort 4 høyre. 6 venstre, 40, nyper 4 pluss, lang over krøn. Don't kort 5 høyre, 30, kort 6 venstre. Venstre pluss, 4 høyre pluss, maks innover krøn. 4 venstre, 4 høyre pluss over stein. Turn down, 4 venstre pluss over løft, 60. 3 høyre, åpner, 40. Turn kort, 3 venstre min over løft. 4 høyre over krøn, hold inn. Turn 4 venstre pluss over løft. 5 høyre pluss, hold innover krøn. 5 venstre min, 6 høyre. 25 venstre min, halvlang, hold innover krøn, 6 høyre pluss over krøn, 5.